med i produksjonsprosessen, så produksjon. Og de her prosessene, ja, det går rundt noen dokument, men dere bør, ja, ja, ok, var det noe som vi hadde brukt for akkurat nå, kanskje det første arket, kan nei, dere får det inn. Var det ikke rekkefølge? Nei. Hæ? Har du fått... Det var litt av hvert der, men de var lik. Hæ? Ok, har du fått to set, kanskje? Produksjon order, nei, det var helt i bulter. Ja, ja, om den var i hulter til bulter. Det var ikke sortering på det. Det ser ut så... Ok, dere får se etter hvert. Skal i hvert fall være et dokument. Hvor mange dokumenter skal vi ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 totalt med det der med roller på. Kanskje 8 med den her figuren også, ja, som jeg hadde. Så det blir 8 totalt. Fordi... Var de hulter til bulter da? Ja, det er liksom 2 og 2 og 1 og 1 her. Det er 1 og 1 grunn. Ja, det var noe... Det var noe... Har jeg lagd 2 i utskriften da? Jeg synes det er så helt... Nei, kanskje... Ok, dere, la oss begynne på 1, ikke sant? Så bare får dere tak i de etter hvert, for vi... Så når vi skal starte produksjonen, det er viktig å ha et startpunkt, og det kan starte på mange måter, men i boka har det vært bare én måte, og det er request production. Har dere det arket dere kan fylle ut i det der blanke på toppen da, nå først, mens vi går gjennom det, så ser dere, føler dere. Så når vi skal starte, så er det viktig at en eller annen tar initiativet her, og sånn som det i boka, så er det David i fabrikken David på lagret vel, som ser at det er lite på lager, så han ønsker å få produsert flere enheter. Er det orden på systemet? Nei. Har ikke kommet til det enda. Det er P-systemet i stedet. Jeg skulle ha sendt det til trykkeriet. Den kopimaskinen vår har ikke sortering da. Så det kommer ut. Men du har det her. Du har jo, hva skal vi se? Nei, du har fått det ene arket. Hvor er det bunken henne da? Den var norsk tjukk. Ligger litt så. Har dere blandet de? Jeg hadde jo brukt så langt. Hæ? Var din avblandet? Ja, jeg hadde ikke bare det. Jeg trykte jo bare på print, og så gikk jeg hit, så det var vel. Steiket her blir kaos. Produksjon er ikke lett. Er det noen? La oss begynne nå på side 1, hold på å si. Noen som kjører den her nå? Hæ? Det er rollen jeg kommer. Og så har dere alle nå denne oversikten med prosessdiagrammet. Fint. Og det første vi skal lage, hva er det for noe? Det første jeg skrev opp her er request production, og når vi skal forespørre, en eller annen må forespørre at vi skal ha ny produksjon, så må man fylle ut et skjema. Hvilken skjema er det? Nei, ikke riktig enda, for det her er en forespørsel. Planning. Planning, ja. Så det er planned order, så det er et planned order heter det her. Det kunne jo hett production request, men det heter planned order.
Planned order. Og hvem er det som fyller ut det her? Lager. Lager, ja. Det er David på lagret som ser at oi, det var litt lite av et eller annet produkt. Noe, så han vil ønske at bedriften skal produsere mer. Så her er det lager. Planned order. Har alle en planned order? Du fikk ikke det oversikten heller, det? Det er jo viktig å ha det, og denne blir å spørre om på eksamen. Den spør jeg alltid om. Sånn. Ok, har alle planned order? Bra. Ok, og så når... så kommer det inn til produksjon da. Han har fått... Hæ? Forut... lager, så kommer det inn til produksjonsavdelingen da. Produksjon. Oi, oi, oi. Følg med feil foreløsning. Der er min. Så du hadde en forespørsel av produksjon, og så når det kommer inn til produksjonssjefen her, så ser han jo på forespørselen, og så må han gjøre produksjonsplanlegging og så videre. Hvis jeg ikke har gjort alle detaljene, i hvert fall så må han godkjenne det her da. Så det heter authorized production. Noen må sette i gang. Eller godkjenn produksjon, kan kanskje skrive på norsk. Godkjenn. Og her er det vi har en neste dokument. Og det er en produksjonsordre. Akkurat så tidligere hadde vi jo innkjøpsordre, og så hadde vi salgsordre, og nå har vi altså produksjonsordre. Og det er på en måte et sånn sentralt dokument her da. For også, da er produksjonen godkjent av produksjonssjefen, og det kan sette i gang produksjon. Har alle det produksjonsordredokumentet? Production order. Det må du jo ha for å begynne produksjon. Det må noen folie da. Noen flere? Ok, så har han det, men så, når du skal ha produksjonsordren, så du lager den da, så vet du hvor mye du skal produsere. Så da i tillegg til det så må du ha en sånn materialliste ved siden av her. Materialliste. Material withdrawal slip, det kalles på engelsk. Og da når det er klart at produksjonen er godkjent, de har ordren der og det er liste, så da vet de på lagret, de ser det her på skjermen sin at nå må de plukke det her da. Så det heter issue raw materials, eller gi ut råvarene kaller vi det råvarer, ja, vi gjør det, delene, kan vi skrive på norsk, gi ut delene. Og det på lager, og da oppdateres den her materiallista her, så det samme, ja, det var derfor jeg telte bare fort når dere spurte hvor mange dokumenter, så kastet jeg et blikk på den her. Så ser material withdrawal slip oppdateres jo, så derfor ble antallet kanskje litt en mindre. Materialliste. Og da, det neste steget, så er det create products.
lag produktene. Og det er jo selvfølgelig produksjon. Og de bruker her, så bruker de produksjonsordren for å gjennomføre produksjon. Skal vi se, hadde dere materialister alle sammen? Material withdrawal slip, den her. Er dere med? Ja, material withdrawal slip. Good. Og da er vi på siste steg. Nå, da står det bare lag produktene. Så det går av seg selv, holdt på å si. Det blir lagd. Og så, når man er ferdig med de, så må det overføres til ferdigvarelagret. Så da er det ferdigvarelagret som motta ferdigvarer. Lagproduktene. Motta ferdigvarer. Ferdige produkter burde vi kanskje si at det står lagproduktene. Ferdige. Og da får vi også omtrent så ellers, bare at nå er det internt da, vi får som varemottatt kvittering da. Varemottakskvittering. Og det er i motta ferdige produkter, det er på lagret. Så la oss se her, det er jo en produksjonsprosessen, sant? Så hvor mange avdelinger er det som er involvert her? Det er to, ja, det er bare to. Så økonomi, sant? Du ser at de er ikke involvert. For det er internt, det er bare noe som en prosess, en intern prosess. Og det er en del dokument. Det er nå ett dokument. Produksjonsordre 2, materialliste 3. Samme materialliste opp igjen. Produksjonsordren brukes en gang til. Og mottakskvittering, altså 3. 4 dokumenter egentlig i denne prosessen. 2 avdelinger. 5 steg og 4 dokument. Så det den kunne tenke seg, hvor gjør vi egentlig produksjon da? For det heter jo produksjonsprosess, men egentlig så her står det bare lag produktene, så egentlig administrasjon av produksjonsprosessen det her er da. Sant? For at vi gjør jo, vi står ikke og skrur, her beskrives ikke at vi står og skrur, det er en del av det da, men det har vi planlagt ved hjelp av denne produksjonsordren. Så planlegger vi alt som skal skje og så videre, men det står ikke her akkurat at du skrur sammen en og den andre, sånn som så i den der planen vi så da, det står ikke i den overordnede forretningsmodellen. Så det kommer inn under hva de gjør her når de lager produktene i produksjon. Hvis vi skulle ha sett på alle aktivitetene som er, skulle ha delt opp det her i mange små steg. Så det heter jo produksjonsforretningsprosessen, men du beskriver administrasjon av prosessen. Litt knapt med tid, så jeg tror jeg bare viser, vi skal gjøre det rollespillet da, men vi kan snakke litt om de. Det først.
Så det vi skal gjøre, det er jo det fysiske arbeidsflyten nå, som er er det vi simulerer ved å gå igjennom det her. Og så skal vi senere se på den når vi bruker ERP-systemet. Så da går jeg nå bare liksom gjennom stegene litt fort. Sant? Så når vi er her borte, så er det at lagerbeholdningen kommer under et bestemt nivå. Da vil han David på lagret foreta et forespørsel om å produsere mer. Så request production er han David. Authorized production, så noen godkjenner det her. Og det er jo fabrikksjefen, Catherine. Og så fabrikkarbeider Charles og Mark. Den ber lagerarbeider Tim om råmaterialer. Så det er på lagret da, ser de at produksjonsordren er godkjent. Og da kan de begynne å plukke, da skal de begynne å plukke. Det står på skjermen, nå skal de plukke varer, det gjør de. Og så på steg tre da, issue raw materials, så vil lagerarbeider Tim. Så da må han issue til produksjonen, altså han må ta goods issue, altså han må gi det til produksjon. Så må vi lage produktene, men det går vi ikke inn på detaljen i, ikke sant her. Og så bare mottar lagret ferdigvarene. Så det er forretningsprosessen, så den er overordnet, men detaljene er jo i planleggingen er inne her også. Ok, så det er to avdelinger involvert, det så vi også dit. Det er til sammen 1, 2, 3, 5 personer da. Ja, hadde ikke den der. Ok, rollene, det delte jeg ut der, så det kan vi ta og skrive på etterpå. Så hvordan, ja, vi kunne se på sånne her typer sånn spørsmål tilknyttet av det her. Så hvis vi skal se på hvordan prosessen fungerer, så må vi vite litt hvordan kan de som jobber i fabrikken for eksempel vite når de skal begynne å lage et rullebrett. Når skal de starte? Og da er den godkjent, og det står det hva de skal lage. Og så i tillegg så har de jo, ja, nei, nå kommer det her. Hvordan vet lagerarbeidere? Nei, det var den, ja. Så i tillegg så har de materiallister for at de vet hva de skal begynne å gjøre, ja. Hvordan vet lagerarbeiderne hvilke deler av antallet som skal overføres til produksjonssalen? Ja. Det er jo der det står detaljene, da. Så han går inn i bill og material, men det finner han også via det kommer en materialliste som er generert da. Men den er jo basert på bill og material. Han kunne jo ha legnet ut selv da, men systemet spytte ut materialista for han. Og da er det jo at den fysiske flyten er det som vi gjør, men så med det her, mens vi jobber, så er det akkurat det at da fyller vi ut noen data her, og de samme dataene som er i det her dokumentet, nesten akkurat de samme blir brukt her, så vi får en sånn flyt av data og dokument. Så du kommer lage en planordre her, så går det inn i produksjonsordren med litt mer detaljer, så kommer det ut en materialliste, og her borte blir materialisten brukt på nytt igjen, og her borte blir produksjonsordren brukt på nytt igjen, og så lager vi en varemottakskvittering. Så det kaller vi dokumenter og dataflyt. Eller datadokumentflyt, kanskje riktig. Ja, også her ser de jo at vi har forenklet veldig mye, så det lagrer bare til lager, den produksjonsstrategien. Og det når han finner at lagernivået er for lavt, og derfor så lager han en planned order. Og da skriver han på de kan gjøre her, for å lage en sånn forespørsel om produksjon. Planordre. Så da er det en, da man skriver på et nummer. To, så fyller han ut en del sånne kriterier. Datoen han fyller det ut på, forespørselens dato, når han ønsker at det skal være levert, hvem han er som har fylt det ut, telefonnummeret hans, og hvor det skal leveres, warehouse. Tre, materialnummeret, hva er det han ønsker skal produseres? Det er et rullebrett, materialbeskrivelse, og så ønsker han at det skal produseres 50 stykker.
Og det er jo hans ønske, men det er opp til produksjonssjefen da. Så ser vi her at her er det to linjer her. Det er bare den første, requested by, han fyller ut den her, og så den siste står egentlig tom. Når, så nå når vi skal spille rollespillet, så fyller dere den som er spillet på lagret her, David. Den fyller ikke ut den nederst, det er approved by, den kommer jo inn senere. Nå fyller han inn den der, og så sender han den til produksjonssjefen, eller ho. Nei, han David, ja, sender det til produksjonssjefen. Og da kommer produksjonssjefen, skal gjøre det her, og Catherine. Lagerplan ordrenummer. Ok, den ordrenummeret skulle føres på av ho, planordrenummer. Og så oppdaterer hun planordren med nummer og underskrift. Og så lager og produksjonsordren med tilhørende nummer. Så lager vi et nytt dokument, og nummeret skrives på planordren, og tilsvarende skriver hun planordrenummeret på produksjonsordren. Sånn, så dere med som har en planordre og et produksjonsordre, så henger de produksjonordre. Så må de to dokumentene henge sammen. Sånn at hvis du ser et sånn her planordredokument som er behandlet av sjefen, så kan du se her, åja, det står planordrenummeret, det er hun som har fylt ut 5, og så står det hvilken ordre det tilsvarer. Sånn at de to, denne måten å få de til å henge sammen på, sant? Sånn var det jo akkurat likt for innkjøpsrekvisisjon og innkjøpsordre, sant? At de hang sammen. For da hadde de også nummeret på innkjøpsrekvisisjon til ordrenummeret. Og så for at han er på lagret skal klare å holde styr på det her, så skal han i prinsippet da få en oppdatert kopi tilbake igjen, sånn at han vet at ok, nå har hun tatt det videre. Det gjør vi ikke i rollespillet. Lage en kopi, men dere kan fylle et versel. Ok, så kommer han Charles og lage materialliste. Noen må lage den, og her så var det han Charles i produksjon som jeg skrev på som gjorde det. Stod kanskje i boka også, men den sto under her, så det var litt jo, produksjonsarbeider Charles, det stemmer det. Det var ikke det. Ok, så han lagersjefen bytter ut planordre med den som er godkjent. Ja, det gjør han, for at han hadde jo en fra før, og så fikk han den der han godkjente. Og da har vi jo status på produksjonsordren som fylles ut senere, ja, for nå så fylte produksjonssjefen ut det her da, nå fikk han forespørselen en ordrenummer her, så lager et ordrenummer der, og det må også stå på det forrige dokumentet, planordren. Og så står det samme her, og vi ser det akkurat samme, det er det han ønsket, som 50. Og så skriver hun ikke på enda planleggingen her. Raw material staging assembly completed. Move to storage location, vi ser. Initial state. Så kommer den her, hvor mye som trengs av hver. Bare se hvor det hvorfor sto ikke tallene på her da? Se på side 109. Ok, da har vi det. Det står her at hun har Catherine, hun fyller ut akkurat det som vi ser her. Så jeg ville jo at hun skulle fylle ut det her da, tenkte jeg. Men jeg hadde glemt at ok, det skal later in the process, står det siste avsnitt på side 109. Later in the process, in the create product step. Her borte kommer jo produksjonsordren inn igjen. Lag produktene, så da er det i produksjon igjen, produksjonsavdelingen, og da fyller hun ut de detaljene om, som vi så på i forrige time, om det som står her, dato,
raw material staging, assembly completed og move to storage location. Ja, etter hvert så det blir fullført, så fører vi det på her, den statusen. Men det var jo naturlig, ja, at vi fører på statusen der. Greit. Så material withdrawal slip. Det han Tim Jones da som utsteder her, og da føres det på av han, og den kommer jo ut der, material withdrawal slip, så det må fylle ut etter antallet som trengs må fylles ut. Skal vi se her, så det er locknut, det er 50 totalt, og så quantity per skateboard, det var 8 ganger 50, ja, 400 og så videre, så man regner ut hvor mange som trengs og fyller det inn der. Så fyller ingenting ut på materiallista på steg 2? Jo, det er steg 2 vi er på nå, så det er hva som skjer på steg 2 her. Godkjent produksjon, da er det produksjonssjefen å lage produksjonssjefen her og lage planordrenummeret, fører det på, og så oppdaterer planordren, så lager produksjonsordrenummeret, sender den tilbake, og så er det Charles, så det er to stykker her som jobber i produksjon, hun må gjøre det her, så ene hun lager den, og den andre lager den på steg 2. Sant? For her kommer production order, initial state, det bare fører på det her, og etter hvert som produksjonen blir utført, så vil de her to linjene bli påført lenger bak. Sant? Så nå først bare lager vi en sånn, og så er det den andre karen, han Tim, som også jobber i produksjonen, han fører å lage denne lista her. Så han var ferdig med steg 2. Og så skal vi dele ut komponentene, og da går vi bort på lagret her. Og da har han jo materiallista, får materialliste, henter komponentene, oppdaterer lista si da med quantity issued. Hvis vi ser på materiallista her, når den var først bort i produksjon, så står det tomt her. Og så når den kommer bort på lagret, selvfølgelig, så henter de delene, og etter hvert så de finner alle delene, så står det hvor mange de har hentet. Og i våres eksempel så er alltid perfekt, alt det du bestiller får du. Så da var vi kommet hit på steg 3, og så lager vi produktene, og da starter jo produksjonen, og da utfører jo vi arbeidsoppgavene til det worksenteret. Ja, til worksenter 2, de tre worksenterne, staging, oppgir antallet som er oppstilt, antall deler som er dårlige kastet, oppdaterer produksjonsordren, så er bare latvis som vi gjør, så oppdaterer vi at ok, det er ferdig, og så skruer vi sammen. Og når vi har gjort det, vi antar at vi har gjort det, så oppdaterer vi at det er ferdig på ordre, og så på ordren, og så med sammen med pakking, som vi er ferdig med det, så oppdaterer vi ordren, sånn at vi får en vi later så vi gjør de her arbeidsstasjonene, og så når vi er ferdig med de, så skriver vi det på produksjonsordren, så produksjonsordren holder rede på status på prosessen. Og så flyttes det den siste den gjør, og så flytter det over på ferdigvarelagret, og der borte på ferdigvarelagret, når den kommer dit bort, så mottar de det, og da fører de på ok, vi har mottatt det, det er greit at de var ferdige da, men her borte så kommer de skriver på, lager en kvittering, goods receipt, omtrent seg ellers om vi kjøper en ting, så hadde vi også goods receipt, men nå så produserte det, men likevel skulle vi inn på lagret, så må vi registrere inn på lagret, og da signerer han for det og lager et sånt her dokument med dato, ordrenummer, materialnummeret, beskrivelsen, antall og så videre. Så hvis vi ser da på side 106 og side 107, så står det veldig kort der akkurat det her som jeg sa omtrent, nederst der. Nei, side det må physical flow, ja, side 106-107, jo, det stemmer. Nederst på side 106, physical flow, workflow, kunne jeg sagt. Og det var det jeg gikk gjennom nå, da.
Og da er det at vi går på hvor er rollene, det dokumentet med rollene, har dere det? Skal vi se, hadde du det? Der det stod rollene. Der har vi det. Så her nå er det fem roller, sant? Hva hadde der du? Hadde ikke tenkt så. Jeg hadde sikkert en hel haug. Det var verst der, ja. Ok, så hvis du er nummer... Så blir du nummer to. Tre, fire, fem. Nei, en. Ekstra rolle. To, tre, fire, fem. Og en. To, tre, fire, fem. Du blir sånn, overvåker du da sammen med meg? Jeg tror bare en, eller du kan samarbeide med en av de. Det er bare 10 minutter, ja, så er det ikke så jo, dere er raske å produsere nå. Ja, jeg er ferdig klokka 12. Ja, men dere skjønner gangen i det. Vi jobber med det nå da, frem til klokka 12, 2 minutter på 12, og da tar vi en oppsummering der. Så da, fordi Himold X, da blir det litt stille der da, så jeg bare skrur av det nå, mens dere jobber med det.